Lange, bratte motbakker, knirkende sno, silkeføre, isroser i kinni, svette på ryggen, bankende puls. Endelig oppe. Utfordringen med å stå på toppen, se ut i vi. Bare et par kraftige stavtak nå, så du i gang. Ned den første bratte bakken, ei topp fra et berg, mjuke nedslag, skarpe svinger mellom granlegger, lange svinger i det øpe landskapet, sno i fjeset, og til slutt gleda i vi har meistra bakken. Bruken av ski kan spørres tilbake tusenvis av år. Skia var naudsynt, et transportmiddel iver ei snodekte vidun. Men på 1800-tallet begynner en å leike med skia. En av de ivrigste i leiken var Sondre Norheim, født på Øvebø i Margedal i 1825. Han leika seg i bakkene, fant stadig nye utfordringer. Ingen snakka om rottefella eller carving på den tida. Men med nyslipa reiskap og ikke minst dyktige og trælete arbeidshender laga Sondre innsvingte ski. De var breie framme, smale på midten og igjen breie bak. Men den enkle tåbindinga av vidje ga dårlig kontroll på skia. Sondre forlenga vidjebindingen til å gange rundt hælen. I den stive hælbindinga av bjørk fraus de våte huskoa okseskinn fast, like stødig som en moderne slalåmbinding i dag. Med hælbinding og innsvingte ski kunne Sondre hoppe fra tak. Galskap, mente folk på den tida. Men skia og bindingene endra skisporten, og ble opphavet til uttrykk som slalåm, telemarksving og telemarknedslag. Om du kjøper nytt utstyr i dag, er det bygd på Sondre sine prinsipp. Kunne Bjørn Einar Romøren ha hoppa 249 meter på ski uten Sondre sin skileik? Og kunne du meistra bakken?